I dag er det bare 4 dager igjen til julaften, og dagens filmspesial kommer i den forbindelse til å bli presentert som en treretters julemiddag. Sikkerheten i norske veitunneler er et tilbakevendende tema på nyhetsfronten, noe som danner utgangspunkt for den norske storfilmen Tunnelen. Et godt stykke inn i Storefjelltunnelen på Vestlandet kolliderer en tankbil og sperrer trafikken. Hva handler det om? Altså, det er en trailersjåfør som får en plastikkpose i frontruta og så kjører han av veien. Og det er mange som liksom har kritisert det litt, fordi de tenker at en god sjåfør ville greid å holde rattet stødig for noe så lite som bare blåsvekk med en gang. Det er litt for enkelt. Ja. Det som tunnelen handler om er jo folk som skal hjem til jul, ja. Og må gjennom en 9 kilometer lang tunnel. Mm. Og i den tunnelen der så skjer det en ulykke som vi har hørt om i virkeligheten også. Så denne filmen er jo baserer seg på veldig mange virkelige hendelser. Da. Heldigvis har det gått bra denne her, i den filmen her. Ja. Så trenger ikke det å gå bra, ikke sant? Fordi vi lager vår fiksjon, og, ja. Og det går ikke bra for alle. Ja. Hei, pappa. Jeg står her med mamma nå. Blir du av? Filmen handler om hvordan vi reagerer i en sånn situasjon. Ikke sant? Hvordan er apparatet rundt oss? Hvordan fungerer vi som mennesker når vi blir satt under et sånt press da, inne i fjellet? De som står på utsiden og har noen der inne, heltemot, feighet kanskje. Altså, ja, ting i oss dukker opp i sånne situasjoner. Det er veldig spennende som filmskaper å få dykke ned i den verden der. Da. Vi har snakket litt om julen. At det hadde vært hyggelig hvis vi feiret jul sammen med alle tre. Når redningsmannskapene går inn i tunnelen, begynner bensinen i tankbilen å ta fyr. Klarer man å få reddet de innsperrede passasjerene i tide? Men altså, dette er en film som også er lagt til rundt juletider. Er det tilfellig? Eller var det fordi du visste at du skulle komme annen juledag, at du valgte å dra historien den veien? Nei, det er klart, i juletider da vil vi gjerne samles, og da er det viktig for oss å ha det næreste rundt oss. Og mange er på reisefot. Jeg reiser selv fra Bergen til Stranda der jeg kommer fra. Ja. Hver jul og har barna i baksett og krysser 50-60 tunneller, ikke sant? Så dette her er noe jeg kjenner til, altså. Det Men tror du nordmenn vil trives? Altså, nå er jo ikke nok jula slutt når denne kommer ut med å få seg et sånt lite støkk midt i den ellers og overkoselige, nussete Prøysen Disney-romula. Tror du vi har godt av det, rett og slett? Nei, men det er jo en film, en spenningsfilm, det her. Et spenningsdrama som handler også om menneskelige relasjoner. Så jeg tror vi får det i pose og sekk her, altså, rett og slett. I hovedrollene finner vi Torbjørn Harr, Lisa Karlehed, Ylva Fuglerud og Mikkel Bratt Silseth. Regi, Pål Øye. Aldersgrense, 12 år. Å Gud. Hva mener du, Lisa, til den? Fra Norge skal vi til Frankrike, hvor filmen Portrett av en kvinne i flammer foregår. Mot slutten av 1700-tallet får kunstneren Marianne i oppdrag å male bruden Heloise. Heloise vil på sin side ikke bli malt, ettersom hun protesterer mot at hun skal bli giftet bort mot sin vilje. Og med det må Marianne utgi seg for å være Heloises tjenestepike. Spørsmålet som gjenstår er dermed, hvem er du egentlig, Heloise? I hovedrollene finner vi Noemi Merian, Adèle Hanel og Valeria Golino. Regien er ved Céline Sciamma. Ça fait des années que je rêve de faire ça. Mourir. Courir. Vous allez devoir la peindre sans qu'elle le sache. Elle pense que vous êtes une compagne de promenade pour quelques jours. Que savez-vous de mon futur mariage? Rien. C'est tout ce que j'en sais aussi. Quand allez-vous vous marier? Je ne sais pas si je vais me marier. C'est parce que vous pouvez choisir que vous ne me comprenez pas. Je vous comprends. For 6 år siden ble vi kjent med søstrene Anna og Elsa i Frost, og nå er de,
Sant Kristoffer, Olav og Sven, klare for et helt nytt eventyr i Frost 2. Som er den første Disney-filmen som har fått en samisk versjon. Det er noe mystisk på gang i Arendelle. Naturkreftene går til angrep, og Elsa hører en mystisk stemme som etter sigende kommer nordfra. For å finne ut av hvordan de kan redde Arendelle fra utryddelse, må hun, Anna og resten av gjengen reise mot nord for å finne et folk som søstrene hørte om da de var små. Tundra-folket. I den norske versjonen hører vi blant andre Lisa Stokke, Mai-Kristin Kaspersen og Gustav Nilsen, mens Marianne Penta, Elin Kristina Oskal og Anders Rimpi blir å høre i den samiske versjonen. Regi, Chris Buck og Jennifer Lee, aldersgrense, 6 år. Jeg blir med deg. Helt normalt. Gi slipp på fortiden. Magi er for lokkende. Utan deg kan hun bli fanget av det. Svar på ropet. Beskytt Arendelle med alle midler. Jeg tror på deg, Elsa. Mer enn noen eller noe annet. Frost 2. Nå er jeg straks klart for hovedretten. Jeg skal bare nevne at det på søndag, 5. januar, er klart for den 70. Golden Globe-utdelingen, som kommer til å bli ledet av komiker Ricky Gervais. Og med det setter jeg for siste gang i år over til Carl Edvard, som har vært på kino og sett 9. og siste del av Star Wars-sagaen. The Rise of Skywalker. Aldersgrense 12 år. Hjertelig velkommen til årets siste filmanmeldelse. Endelig, etter 2 års venting, er Star Wars The Rise of Skywalker klar for filmlerretet. Motstandsbevegelsen og The First Order går for sitt siste slag. Star Wars The Rise of Skywalker byr på mye bra, men også mye som ikke er bra. Slagen i filmen er så episk som man får det. Men utenom det opplever jeg filmen som noe kaotisk. Det skjer nye ting hele tiden, uten at det er noen konklusjon. Jeg vil si den mangler struktur, og en del spørsmål blir ikke besvart. Den prøver å finne sin egen stil, men vil si at den ikke klarer å komme ut av skyggen til de originale. Når det er sagt, så er spesialeffektene det beste med filmen. Det har gått tilbake til praktiske effekter, og de ser fabelaktige ut. Filmen er spennende fra første øyeblikk. Den ga meg minosagi og var spennende på hvordan filmen utviklet seg videre. Filmen er episk, men ikke nok til å være den standarden Star Wars har satt. Handlingen blir fort for forutsigbar. Filmen skulle bringe balanse i sagaen, ikke etterlate den i mørket. Men det mener jeg at den ikke bringer den balansen som jeg forventer. Den etterlates i mørket fordi jeg ikke får noe forklaring på hvorfor ulike ting skjer. Forhåpentligvis blir fremtidig Star Wars-prosjekt bedre enn denne filmen. Terningkast 3. Og med det sagt, så får dere ha god jul og godt nyttår! Hva gjør du der, 3PO? Taking one last look, sir, at my friends. Confronting fear is the destiny of a Jedi. Your destiny. Når vi kommer til desserten, får vi drops med karamell. De er ikke bra for tenner, de er best vi tar dem selv. Ja, det stemmer. 25. september 2020 er Knudsen og Ludvigsen tilbake i deres andre datanimerte langfilm, Knudsen og Ludvigsen 2, Det store dyret. Over til tunnelen. Ludvigsen, det er jo lenge siden vi har spist nå. Er du fysen på en lakrisbåt, eller? Åh!
Åh, det var god, ja. Se, der kommer det en ku i tunnelen sammen med en liten bikkje. Hva gjør de to her så sent på kvelden? Hvorfor er de sammen, tro? Er det hanku eller er det kuhund? Er den farlig eller ikke? Er det sjefer eller er det buhund? Vil den logre eller gjøre? Vil den logre eller gjøre som de gjør når de går ut? Åh, hatstativ, åh, hatstativ. Knudsen hent en klut. Det var vist enormt med sukker i de lakrisbåtene. Nei, der! En helt ny film med Knudsen og Ludvigsen. Og den kommer på kino rett ved siden av deg. På kino i 2020. Over hele landet. Om det var den aller siste filmspesialen for i år, og også i 2010-årene, ved veis ende. Og vi vender tilbake den 10. januar med topp 5 over de best besøkte filmene fra året som gikk. Før vi avslutter kommer noen festlige tabber fra innspillingene. Og dermed gjenstår det bare å ønske deg en riktig god jul! Enkelte lands politistyrker har et kamera på magen for at man skal klare å dokumentere en hendelse som man sier. Beklager, men altså... vi må ta dette på nytt, altså. Vi må ta... Marriage Story. Story? Asiatisk gutt. Marriage Story. Det er nesten utrolig å tenke på. Men allerede på søndag så går jeg åpne første luke i adventskalenderen. Men her hos oss skal det bli action, drama og bare få på plass den der. Sånn! Alt! Ops, jeg klager. Jeg har gitt problemer i dag, vi får... Sånn. Sikk. Nå, 61 år etter, har ikke søren Nini Budur Oppsam laget en roman. Nei. Laget en innspilling, mener jeg. Nå, 61 år etter, har ikke søren Nini Budur Oppsam laget en roman. Nei. Unnskyld. Nå, 61 år etter, har ikke søren Nini Budur Oppsam laget en roman. Nei. Sorry. Nå, 61 år etter, har regissøren inne i Blodroppstand laget en roman som... Nei! Da har vi det. Takk